For en ukes tid siden, eller kanskje litt mer enn det også, så var det kanskje noen som hadde merket at jeg la ut et bilde på disse sosiale mediene. Facebook og Twitter. Det var et bilde av Scooby-Doo. Oppi en bag. Og sammen i den baggen, så var det en sixpack med Hansa. Ikke en kiwi-pose med åtte seidel. Hva kan dette være, tenker jeg du tenkte da. Men, ikke uro deg. Vi i Trygdepartiet har ikke gått over til Hansa. Det var bare at det var tomt på Kiwi. Så da måtte jeg kjøpe Hansa. Jeg var tross alt i Bergen, så tenkte jeg, greit å prøve det, ja. Det var det altså ikke. For helt bakpå, helt nederst på Hansa, så står det: og gyllene smaken oppi et glass opptar et skjørk med lukkene blir rrrrrrrrr. For det er nå. Det er nå det skjer. Øyeblikket vi har jobbet så lenge for. Fette rakkeren sin. Sånn vil vi ikke ha. Vil ikke ha flaske. Eller flaske er jo greia, for den ligner jo på seilflaske. Men jeg skal faen meg rive av etikettene på samtlige Hansa-flasker som jeg finner. Men så viser det seg jo det at det finnes en Hansa-bryggeri nede i Tyskland også. Så jeg lurte litt på om de hadde samme innstillinger. Så jeg gjorde en avtale med en av gutta som jobba der. Så tok jeg med meg rett og slett en sixpack med Hansa og Scooby-Doo ned til Tyskland. Han smakte på øl, men det kommer vi tilbake til i noen senere blogginnlegg på trygdepartiet.blog.no. Så det som da blir problemet. Det store i denne sammenhengen er at jeg fant jo faen ikke det Hansa-ølet der nede. Jeg fikk jo ikke smakt på det. Hva skal man gjøre med det da? Ja, det skal jeg se det. Man snakker med en som jobber der. Og så venter du på pakket. Så jeg sitter og setter ut det vinduet da. Kommer jeg nok til å gjøre en stund nå, men ja, kommer vel kanskje i morgen, da?